For 7000 år siden steg Sarpsborg opp av havet, og siden har tettstedet ved fossen vært et pulserende sentrum. Her finner vi noen av Norges eldste gårder, som har gitt navn til norrøne gudeboliger, og hvor også kong Gandalf hadde sitt høvedsete. Tidlig på våren 1016 seilte kong Olav Haraldsson opp Glomma og fikk øye på et nes som stakk ut ved Sarpefossen. Her bygde han en voll og reiste en kongsgård, Borg. Kongen holdt mange gjestebud i vinteren han oppholdt seg i Borg, men den siste gangen var han på flukt. To år senere falt han på Stiklestad. Etter sin død ble han helgenkåret. Olav den Hellige ble Norges evige konge. Middelalderen Sarpsborg er kjent for sine vakre kvinner og uregjerlige menn. Borghild fra Storedal ble mor til kong Magnus den Blinde. Inga fra Vartei, mor til kong Håkon Håkonsen, fikk slutt på borgerkrigene i Norge. Grev Alv Erlingsson av Sarpsborg var Norges mektigste mann, som plyndret både Hansaen og Oslo, brente ned danske byer og endte med å livnære seg som sjørøver, før han ble torturert til døde på Steile og Hjul. I 1567 brant svenskene byen ned til grunnen. Kong Fredrik bestemte seg for å flytte byen til Glommas utløp, og Sarpsborg ble til Fredrikstad. På 1600-tallet var det tømmer og trelast som skapte de store formuene i Norge. Herregårdene Hafslund og Borregaard hadde eiendomsretten til fossen som ga kraft til de store oppgangshagene. Natt til 15. februar 1702 tok et enormt kvikkleireras med seg deler av den gamle bygrunnen og herregården Borregaard ut i fossen. Hell i uhell, raset gjorde det mulig å bygge enda flere sager, og handelen økte. I 1839 ble kjøpstaden Sarpsborg opprettet. I 1889 ble de gamle oppgangshagene revet, og nye maskinhaller i teglstein reist på Borregaard. Papirfabrikken ble kongerikets største industrianlegg. Hafslund ledet sin del av Sarpefossen ned i kraftfulle turbiner. Elektrisiteten ga liv til industri, håndverk og tusenvis av hjem. Fra hele landet kom menneskene. Sarpsborg ble storindustriens by. Så tok arbeiderklassen makten. I mai 1907 kom det til lønnskamp på Borregaard. Det gikk mot lockout, og arbeiderne svarte med streik. Først langt ut i august ble arbeiderne og ledelsen enige. Sarpsborg var fra nå Arbeiderpartiets by. Folket skulle styre, og sosialismen bygges. Industrien vokste bredt i 1950- og 1960-årene. Landet rundt fant man produkter fra byen ved fossen. Alt var så nytt og stort i Sarpsborg, og størst var Borregaard. Og fortsatt lever det ved fossen. Sarpsborg holder fast på tradisjonene, mens den omskaper seg selv. Og Glomma forserer raet på vei mot havet, akkurat slik den gjorde da Olav første gang så Sarpefossen, en vårdag i 1016.